Hei alle sammen. Jeg så glad for å se dere her i Hansmanns hage. I dag skal jeg fortelle om alt som man kan bruke til vinlegging. Det en helt spesiell følelse å kunne smake en vin som man har laget selv av ferske frukter og bær. Mange tror at det å lage vin vanskelig før man har prøvd å gjøre det. Lage vin selv enkelt. Jeg sikker på at du får lyst til å begynne med vinlegging etter å ha sett min video. Før vi starter vil jeg fortelle litt om generelle regler. Man bør helst bruke ferske produkter, og utstyr må være rent. Frukter og bær bør være friske. Ikke bruk overmodne, rådne eller ha falt ned i jorda. Det anbefales å plukke bær og frukt ved tørr vær. Hva trengs utenom frukt og bær? Utstyr og tilbehør kan kjøpes enten på Europris, ølbrygging eller spesialbutikker, også på nett. Gjæringskar eller gjæringsbøtte finnes i forskjellige størrelser fra 10 til 60 liter bøtte. Ofte lager jeg vin av 2-3 kilo bær, og 5 liter vanndunker kan også brukes. Gjærlås sikrer at luft ikke kommer til under gjæringsprosessen, fylles med vann. Låsen skal stå på under gjæringen. Hvis du bruker små kanner eller drikkeflasker, da bør du kjøpe en kork som passer. Eller du kan bore en hull i den du har. Pass på at gjærlåsen settes lufttett i korken. Hevert sørger for overføring av ferdig gjæret vin fra et kar til et annet. Brukes også til påfyll på flasker. Alt dette kan kjøpes i et startsett. Da sparer man litt penger og får en mulighet til å lage vin fra konsentrat. Annet nyttig tilbehør. Gjæringssett inneholder alt man trenger for å lage vin selv, inkludert brukerveiledning. Jeg pleier å kjøpe nytt gjæringssett hvert år, slik at jeg sikker på at alt har bra holdbarhet. Her kan du finne nesten alt som man kan bruke til vinlegging. Jeg skrevet den listen også under videoen. Kanskje blir du nå litt redd for å starte vinlegging når du ser listen? Eller tenker du at dette koster for mye? Ja, den første vinen blir dyr, men det meste brukes som igjen, unntatt gjæringssettet, frukt og sukker. Dessuten får du din egen vin, som alltid unik. Man vil være stolt av seg selv. Den vinen smakfull av bær og frukter, og minner om de fine, varme sommerdagene. Selv laget vin perfekt som julegave. Neste gang får du vite hvordan råvarer settes til gjæring. Håper at du funnet noe nytt i dag. Hvis du liker video, trykk på like, del med venner, abonner gjerne for å få alle nyhetene først. Vi ses snart! Lykke til, og vi ses!